Jeg er tom for ammunisjon. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve.
trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se er de vedlagte dokumentere enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bomba som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Bra.
Det her vi skal gjøre kampene. Der vannet. Manche Männer schaffen es hier draußen einfach nicht. Ja, der ist ein richtiger Spinner. Ich musste ihm sagen, dass ich nicht der Feind bin. Völlig verrückt, keine Frage. Da höre ich ihn lachen. Ja, allein. Putz deine Waffe, Kamerad. Dann sind wir alle. Staub oder Schlamm, beides wirst du nicht los, ha? Nur ein bisschen Schmutz, was? Guck deine Pütze und mach es sauber, Kamerad. Verteidigt diese Position! Scheiße, feindlicher Soldat! Denne kommer jeg til å trenge.
Foyer.
Bare to steder igjen nå. Jeg trengte den her.
Jeg må finne politistasjonen. Tung fra ammunisjon. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Posisjon, halten! Jeg vil forvunde! Ah!
Gott! Halten wir die Stellung! Verteidigt den Bereich! Lass sie nicht durch! Ah!
Det här, jag måste ödelägga allt. Tyskerne oppover to måneder. Hei, hei, det må være Kajen som ble nevnt I planen. Thank you.
Det var ingenting igjen. Det må være de tønnene.
det bør holde.
von denen! Hier! Greift sie jetzt an! Ein verdammter feindlicher Soldat!
Deckel! Jeg trengte den her.
Tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Det en makt vi kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ah!
Feinde an unserer Seite! Schritt weiter!